vær så god. Hjertelig velkommen tilbake alle sammen hit. Og Steinar, du sitter fremdeles i godstolen. Det vi veldig glad for. Ja, takk. For nå det tid for tvangsaktuell satire. Hvordan forholdet ditt til satire? Altså, i radioprogrammet vårt så det ikke så veldig mye satire, men hvis det plutselig oppstår satire ved en tilfellighet, da vi veldig nøye på å si dette var satire. Ja, dette var satire. Ja. Og det stas. Det stas. Flott det. Satire. Skal tagges. Ja, det ingenting å være redd for. Vi skal bare finne noen nyhetssaker, og så skal vi formulere det på en fin melodi med litt rim til foran 1400 mennesker og hele Norge, uten å drite oss fullstendig ut, så det ikke så veldig stor fallhøyde. Det skal gå fint. Mine damer her, det tid for hele Norges spalte tvangsaktuell satire. Ja, i tvangsaktuell satire så det altså det, skal vi utnytte det at vi går live, og vi skal finne nyhetssaker som vi da skal synge om på et fantastisk improvisert vis. Og så det jo sånn at vi har ett vers hver, og mellom når vi har sunget disse versene, så det et refreng som vi alle da skal synge sammen. Kan du dette refrenget? Jeg har øvd litt på det, ja. Du har øvd litt på det? Jeg blir veldig sånn varm i hele kroppen nå, merker jeg. Ja, ja, ja. Det deilig med det. Vent litt, skal bare stikke ledningen inn i. Der, sånn. Ok, vi øver på refrenget. Det går sånn. Ja. Er det sånn det har blitt? Var det sånn det skulle bli? Ja, nå det jakke meg nå. All right! Ok, Vegard, du har iPad-ansvar. Jeg har... Ok, vi i gang. Jeg har en iPad. Det på en måte en liten slags PC. Bare i et sånt lite flokk. Og der kan man gå inn på internett, og så kan man da få opp, for eksempel nå jeg inne på VG her, med de ferskeste av de ferske nyheter. Og da skal jeg finne tilfeldige nyhetssaker her, gi overskriften til deltakerne, og så skal de lage satire av det. Dere med? Ja. Folk allerede lære å klappe. I dag begynner vi å ta denne veien her. Vi begynner med deg, Bård. Okay. Du skal få toppsaken. Ja. Demokratvelger, kolon. Jeg tror det blir to miserable år. Hæ? En demokratvelger i USA, sant? Ja. Han tror det blir to miserable år. Han hadde sett for seg at året skulle være gode. Men de republikanere er ikke så broe. De har tatt det jævla valget, og så går det helt i stå. Nå blir det drittår, år etter år. Ja. Er det sånn det har blitt? Var det sånn det skulle bli? Ja, nå det ja, nei nok. Oh, hey. Det var bare riming, da. Ja, takk. Ok. Fotballrelatert, er du med på det? Nei! Jo da! Jeg kan ta fotball. Ja. Ok, det påvirkende. Det greit. Da skal du få en annen. Ny Senterparti-politiker kaster klærne. Oi! Ja. En, to, tre. En Senterparti-politiker kaster klærne. Yep. Han kaster klærne i været. Yep. Og han orker ikke. Han står naken der. Og han vet ikke hva han skal gjøre. Yes! Er det sånn det har blitt? Var det sånn det skal bli? Ja, nå det jakke meg nå. Hey, hey! All right! Da vil du ha det. Du vil ha fotball, du. Nei, nei. Det er det samme, det. Kjelle ut NHO-sjefen for løgnkampanje. Hei! Jaså, gutter, jaså, gutter. Nå har det gått for langt. Ennå skjer han lyger om så mye og så mangt. Han lyger om at kampanjen, den for stor. Vi må selge oss for hor. Hei, er det sånn det har blitt? Er det sånn det skal bli? Ja, nå er det jaget meg nå. Er det ingen? Ja, jo. Det kokte, og det kokte. Oi. Ja, mine damer og herrer, Steinar Sagen, tusen takk. Veldig hyggelig prat og fantastisk, fantastisk sang. Og du hører på stemmen min nå, at han stiger. Det betyr at din tid er over, mine damer og herrer. Steinar!